Herre president, der som jeg er fra, der snakker vi mye om hva vi skal leve av etter olje. Nå er vi jo stort sett enige om at vi skal leve av olje lenge enda, men samtidig så vet vi at vi har nødt for å breie oss ut. Vi har nødt for å satse på andre ting. Og vi er jo litt på søken eller leide litt etter hva skal liksom være det neste der vi kan være verdensledende. Der vi kan ligge i front, der vi kan være en del av verdensutviklingen. Og det er ganske bred enighet om at teknologi må være en del av det svaret. Og der har vi et godt utgangspunkt. Norge har et godt utgangspunkt. Samtidig så viser jo representanten Aasen til at hvis vi ikke gjør noe, så vil en stor andel av IT-stillingene våre stå ledige i fremtiden. Vi vet at IKT Norge ønsker 1000 nye studieplasser. Vi driver med forsøksordning, med koding som valgfag, mens Europa rullerer det i stor grad inn i skolen. Er ikke statsråden bekymret for at vi er litt bakoverlente når det kommer til teknologisatsingen? Det er det som er løsningen for omstilling. Statsråd Torbjørn Isaksen. President, utviklingen går veldig, veldig fort. Og derfor er det er jo egentlig merkelig at det måtte denne regjeringen til, og dette flertallet til, før man for eksempel fikk koding inn i skolen. Nå har vi startet med et forsøk med et valgfag, og vårt mål er at det i hvert fall skal bli et valgfag på alle norske skoler. Og det var på tide at det skjedde. Og så mener jeg, som jeg har sagt tidligere, at samarbeidspartiene kan være fornøyde med at vi nettopp har prioritert flere studieplasser innenfor MNT-fagene, innenfor IKT-fagene, innenfor realfagene, for det er viktig. Og så er det store spørsmålet, hva skal vi leve av etter oljen? Jeg må innrømme at jeg synes av og til det høres ut som om, ikke nødvendigvis for representanten Nybø, men av og til høres ut som om vi skal leve bare av noe som er ukjent. Men altså, vi kommer fortsatt til å leve av båter og fisk, marine og maritime næringer. Vi kommer til å leve av norsk industri. Vi kommer til å leve av kraft. Vi kommer til å leve av skog fortsatt. Og kunnskapssamfunnet dreier seg ikke om at vi skal ha flere akademikere for akademikernes skyld. Det dreier seg nettopp om å få enda mer kunnskap inn i alle næringene vi har.